En natt så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel pinkel, hinkel honk. Nå skal vi bli med. Ninki nonk. Å nei, det er Ninki nonken. Bli med, Ninki nonken. Hvem bor her? Det er konglene. Konglene er venner av meg, selv om de er veldig små. Og selv om det er 10 av dem, ses de nesten ikke nå. En kongle, 2 kongler, 3 kongler, 4 kongler, 5 kongler, 6 kongler, 7 kongler, 8 kongler, 9 kongler, 10 kongler. Hvem kommer nå? Makka pakka? Makka pakka! Hallo, makka pakka! Makka pakka! Makka pakka akka pakka makka pakka tø. Makka pakka appa jakka ikka akka å. Hum dum aga pang ing ang å. Makka pakka akka vakka makka pakka mø. Hallo, makka pakka. Hva gjør du for noe i dag? Makka pakka! Er du ute i hagen for å lete etter steiner? Mm. Kan vi få bli med? Makka pakka! Om dem! Makka pakka!
Makkapakka. Makkapakka. Ingen steiner her. Makkapakka. Og ingen steiner her. Hvor er alle steinene? Makkapakka! Makkapakka! Hvem kommer nå? Hinkel Pinkel. Hallo, Hinkel Pinkel. Hei, jeg heter Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel, Tinkel, Tinkel, Dinkel. Hei, jeg heter Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel, Tinkel, Tinkel, hoi. Hallo, Hinkel Pinkel. Hva gjør du for noe i dag? Går du deg en tur i hagen? Kan vi få bli med? Se på det, Hinkel Pinkel. En stein. Jeg vet om noen som liker steiner. Makkapakka leter fortsatt etter steiner. Makkapakka. Makkapakka. Hinkel Pinkel. Makkapakka. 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 Se hva Hinkel Pinkel har med til deg. Makkapakka! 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 Se på det, Makkapakka. Hinkel Pinkel har med en stein til deg. Makkapakka! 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 For en nytelig stein. Makkapakka! Tusen takk, Hinkel Pinkel. Makkapakka! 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 Makkapakka!
pang, tang! En stein fra Hinkelpinkel. Hvem kommer nå? Hopsi-daisy! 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 Hallo, Hopsi-daisy! Hopsi-daisy, her er jeg! Bare jeg er Hopsi 1, bare jeg er daisy og Hipsi, hopsi, deisi nå. Hopsi, deisi. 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 Se på det, Hopsi-daisy. En stein. Wow! Wow! Jeg vet om noen som liker steiner. Hopsi-daisy? Wow! Oh, Hopsi-daisy! Ha! Ah, Hopsi-daisy! Ha! Wow, Hopsi-daisy! Hopsi-daisy. Hopsi-daisy. Hopsi-daisy, bra. Hopsi-daisy. Maka-paka. Hopsi-daisy. Maka-paka, se hva Hopsi-daisy har med til deg. Maka-paka. Hopsi-daisy. Hopsi-daisy. Se på det, Maka-paka. Hopsi-daisy har med en stein til deg. Maka-paka, Hopsi-daisy! Maka-paka! Daisy-bø! For en nydelig stein. En stein fra Hopsi-daisy. Maka-maka-mø! Tusen takk, Hopsi-daisy. En stein fra Hinkelpinkel og en stein fra Hopsi-daisy. Maka-paka! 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 Hvem kommer nå? Hopsi-daisy!
tomlingene. Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Se på det, tomlingene. Steiner. Jeg vet om noen som liker steiner. Makapakka liker steiner. Makapakka, se hva tomlingene har med til deg. Se på det, Makapakka. Tomlingene fant 1, 2, 3 steiner. En stein fra tomlinge Unn. Makapakka! Makapakka! En stein fra tomlinge O. Og en stein fra tomlinge I. For noen nydelige steiner! Tusen takk, tomlingene. En stein fra Hinkel Pinkel, og en stein fra Hopsi Deisi, og 1, 2, 3 steiner fra tomlingene. Makapakka! Hva er den lyden? Konglene. Makapakka. Makapakka.
En stein fra Hinkel Pinkel og en stein fra Hopsi Deisi. Og en, to, tre steiner fra tomlingene. Og enda en stein. Hvordan havnet den steinen der? For en nydelig steinsirkel. Bakke, bakke. Og for noen nydelige venner. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Makapaka. Makapaka! En historie. Det var en gang i drømmehagen. Hinkel Pinkel ga Makapaka en stein. Hopsi Deisi ga Makapaka en stein. En, to, tre tomlinger ga Makapaka en, to, tre steiner. Hvem ga Makapaka den steinen? De bittesmå konglene, så klart. Makapaka elsker steiner. Sove nå, Makapaka. Makapaka! Makapaka! Sove nå, Hopsi Deisi. Sove nå, kongler. Sove nå, tomlingene. Sove nå. Ah.
Sove nå, Ninky Nonk, og sove nå, Plinky Plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkel Pinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkel Pinkel. Vi må si ha det nå.